Ja, da vi inne på Makerspace på Vennesla videregående skole. Dette et rom som vi har laget for at du kan være best mulig forberedt på fremtidig studie- og yrkesliv. Her får du jobbe med tverrfaglige prosjekter. Du får masse frihet til å utforske fremtidens teknologi. Velkommen til oss på Vennesla videregående.